La oss bare repetere en formel som dere sikkert har sett før. Kosinus til a ganger sinus til b er like en halv sinus til b minus a pluss sinus til a pluss b. Og denne formelen her, den kommer dere til å få oppgitt på eksamen, så dere trenger ikke å gå rundt og pugge den. Hvis vi nå antar at g av x, at den funksjonen der er lik null, det vil si at begynnelseshastigheten er lik null, ja, da vil vi få at u av x, den er lik, det kan forenkles til dette uttrykket her. Og grunnen til det, det er ganske enkelt. Hvis vi husker det generelle uttrykket for den u av x t, det er lik det her. Så når b n er lik null, ja, da får vi det uttrykket som jeg sa nå nettopp. Grunnen til at bn er lik null, bn stjerne er lik null for alle n, ja, det kommer av at g av x er nå forutsatt skal være lik null, og da vil det integrale der bli lik null for alle n. Så dermed så får vi bare denne, det uttrykket her, altså u av x t, det blir lik summen av det her produktet her. Hvis jeg nå tar og bruker nå den formelen som jeg nå nettopp skrev opp med blått, erstatter nå det uttrykket som vi har inni her med a, og det her med b. Ja, da kommer jeg til å få, på grunn av den formelen her, så får jeg en halv gange sinus til n pi delt på l gange x minus ct pluss, og så sinus til et tilsvarende uttrykk n pi delt på l gange x pluss ct. Så de to uttrykkene er lik hverandre, bare at vi har sagt pluss der i stedet for minus. Så hvis jeg nå skriver opp u av x t en gang til, og så bytter ut det produktet her nå ved hjelp av den høyre siden her, ja, da får jeg at u av x t, det er like en halv gange sigma bn sinus til det her, og så tilsvarer en halv gange sigma bn sinus til det her uttrykket. Og la oss nå bare se, hva er det her for noen ting? Jo, det her, det er jo faktisk Fourier sinusrekka til den funksjonen f av x som altså selve begynnelsesbetingelsen f av x. Det eneste som er forskjell, det er at vi har byttet ut x med x minus ct her, og akkurat det samme når det gjelder det andre leddet. Dette er også Fourier sinusrekka til funksjon f av x, når vi bytter ut x med x pluss ct. Så da betyr det at u av xt kan skrives som en sum av to ledd, der en f stjerne av x minus ct, f stjerne, det er Fourier sinusrekka til f av x. Og Fourier sinusrekka, det er en odde periodisk utvidelse av f av x med periode 2L. Skal jeg bare kort repetere hva det betyr for noen ting. Hvis vi har funksjon f av x her, så er den odde periodiske utvidelsen, den ser sånn her ut. Vi har speilet funksjonen f av x om den vertikale linja her, og så har vi speilet den om den horisontale linja, sånn at vi får at f av x er lik minus f av minus x. Det er betingelsen som skal oppfylles. Ja, og da får vi definert en funksjon fra minus l til pluss l. Og den funksjonen her, den kan vi utvide periodisk. Bare repetere den, forflytte den biten vi har fra minus L til L, den funksjonen der, forflytte den bortover, sånn at vi får en periodisk utvidelse av funksjon. Ok, så da har vi at u av xt, den kan representeres da som en sånn funksjon pluss en sånn funksjon. Og de to funksjonene her, de er like hverandre. Det er denne funksjonen f av x, men denne funksjonen her, den forflytter seg med tida t. Så den er funksjonen f av x som forflytter seg mot høyre. Og det her, det er funksjonen f av x som forflytter seg mot venstre. Altså ikke nødvendigvis f av x, men den periodiske, odde periodiske utvidelsen av den funksjonen. La oss nå
vise dere en animasjon av det her. Hvis vi nu har denne funktion f av x, eller f stjerne av x, den vil da bevege seg mot høyre. Så den her, den beveger seg mot høyre. Og den der funksjonen her, det er den andre delen av u av xt, altså det andre leddet, den forflytter seg mot venstre. Og summen av de to funksjonene her, det er da lik den virkelige løsningen u av xt.